President. Regjeringspartiene har ved flere anledninger i det siste uttalt at Høyre, og ikke minst i Finansdebatten, uttaler at Høyre svartmaler helsevesenet, og at vi snakker helsevesenet ned og sprer misnøye. Det er vel snarere slik at det er regjeringspartienes rosemaling som er problemet, og at de ikke erkjenner at det faktisk ikke fungerer godt nok, selv om det har vært tildøpt til enkelte erkjennelser i denne debatten i dag. Commonwealth Fund-undersøkelse i 2011 viser at Norge har et godt grunnlag, men at vi ligger langt unna å utnytte vårt potensial for å levere de beste helsetjenestene til befolkningen, og at utfordringene for Norge er at det ikke handler om pengebruk, men om ledelse og organisering. Undersøkelsen viser at vi er bra på mye, men dårligere der vi burde vært bedre. Den viser farene ved å bli for tilfredse fordi vi bruker mye penger på helsevesenet. Og rapportene viser først og fremst at Norge viser vilje til å satse på helse, men at det er et gap mellom de gode intensjonene og de resultatene som er. Regjeringen ved statssekretær Koss uttalte til Dagens Medisin at vi må tørre å se med kritiske blikk på hvordan vi har innrettet tjenesten, og at vi ikke har optimal organisering, og at vi må ha en mer debatt om innholdet i tjenestene. Han understrekte videre at vi har bygget opp systemer som ikke alltid har vært planlagt med pasienten i sentrum, og at servicenivået pasientene mottar er for dårlig. Og det er jo nettopp dette forholdet Høyre i lang tid har sagt og forsøkt å få regjeringen med på en debatt om. En debatt om innholdet i helsetjenesten, der vi setter pasienten i sentrum, om økt kvalitet og pasientsikkerhet, en bedre organisering og ledelse, og ikke bare budsjetter og økonomi. Og når statssekretæren fra Arbeiderpartiet påpeker svikt i helsetjenestetilbudet, så beskylder ikke Høyre ham og regjeringen for å snakke Norge og helsevesenet ned. Nei, tvert imot, vi hilser velkommen en debatt hvor vi kan gjøre ting bedre. Når Høyre snakker om at det trengs bedre kvalitet på tjenestene, og at det trengs bedre organisering og ledelse i helsevesenet, og at for eksempel tilbud til kreftbehandling må bli bedre, så snakker vi selvsagt ikke helsevesenet ned, men setter fokus på det som må gjøres bedre for å øke kvaliteten, redusere helsekøer og ventetider. Så jeg vil oppfordre regjeringspartiene til å være litt mer redelige og heller samarbeide med opposisjonen for å sikre et bedre helsevesen og et tjenestetilbud til pasientene. Og Høyres mål er at vi skal tilby gode helse- og omsorgstjenester av høy kvalitet når vi trenger det. Og Høyres alternative budsjett styrker dette målet gjennom tiltak for å redusere helsekøer og ventetider. Men til tross for en formidabel vekst i bevilgninger til helsesektoren, så har helsekøene økt med ca. 74 000 under den rød-grønne regjeringen, ifølge Helsedirektoratet. Dette er ikke bare tall, men mennesker med ulike sykdommer og mange svært alvorlige. Det de har til felles er at de trenger utredning og behandling, og at de må vente lenge, til tross for at vi vet at det finnes ledig kapasitet. De rød-grønne mener tydeligvis at det er bedre at pasientene står i en offentlig helsekø, enn at de får behandling på et privat sykehus på statens regning. Den sterke veksten i private helseforsikringer de senere årene er et resultat av økende helsekøer og ventetider. Og nærmere 300 000 nordmenn har helseforsikring nå, ifølge Finansnæringens hovedorganisasjon, og at det økte med hele 23% bare i fjor. Og hele 7 av 10 unge ønsker privat helseforsikring. Og det er meningsløst og respektløst at pasientene må vente på behandling i måneder og år, når de på kort tid kunne få hjelp ved private sykehus betalt av det offentlige. Så det er kombinasjon av lange offentlige ventetider, ledig privat kapasitet og den frustrasjon pasienter opplever i en usikker sykdomsfase som gjør at mange nå betaler av egen lomme for å få raskere undersøkelser. Og det er et paradoks at det er den rød-grønne regjeringens kamp mot private tilbud som gjør at vi nå ser konturen av en reell privatisering og et klassedelt helsevesen, der de med penger kan kjøpe seg raskere hjelp, mens de andre må stille seg i en offentlig helsekø. Det er en utvikling Høyre overhodet ikke ønsker, en utvikling som vi er sterkt imot. Vi vil ha et sterkt og godt offentlig finansiert helsevesen, der folk får hjelp av høy kvalitet når de trenger det. Og det målet kan vi nå dersom vi også samarbeider med de ideelle og private sykehusene. De må bli partner for det offentlige og ikke ses på som konkurrenter. For skal vi sikre et samfunn med velferd som virker, må vi tenke nytt. Vi må ha
endringsvilje og endringskompetanse. Vi må omstille og slippe alle gode krefter til, og gi pasientene og brukerne mangfold og valgfrihet. Det gir raskere og bedre helsehjelp, og det skaper trygghet, og det sikrer velferden.